Hei. Kunnskap nødvendig, det vet vi. Men noen ganger kan vi bli så tunge av vekttall at vi ikke hører, ikke ser, ikke tar imot. La oss først og fremst være de som tenker at barns fortellinger, det det vi ønsker å høre. Og la oss ikke bli forblindet av vår egen kunnskap. Det kan være blindvei.